en bud med en post her, og der står Tor Brenden på, så nå har vi funnet Tor Brenden. Og her står det jagge meg månedens hesteier Tor Brenden, juli 2017, og en veldig fin begrunnelse, blant annet at du har vært hesteier i mange, mange år, og eid over 100 hester, og vi kan nevne Washington, Queen Guivio, Kick of Laser, og ikke minst da Teknojerken, som ble Norgesmester i juli for Carlos hester, Tor. Dette her visste ikke jeg om. Hva sier du nå? Nei, dette visste jeg ikke noe om selv, så det var en overraskelse. Jeg trodde det var noe annet som vi drev med i går, ja, men når jeg skulle hit, da skjønte jeg ikke noe. Det står mer her også, men vi har ikke så veldig god tid akkurat nå, men denne her regner med at du setter veldig stor pris på. Ja, det var hyggelig. Hjertelig takk. Jeg vet ikke hvem som er... Det er Norske Travselskap som har utnevnt deg som månedens hesteier i hele landet, altså. Ja, det var stort. Da må jeg si et stort takk til Det Norske Travselskap. Og en stor applaus til Tor Brenden.